Hei, da det video 2 i grunnleggende bruk av Google-regneark. Jeg skal vise ganske kjapt og forhåpentligvis enkelt om hvordan du bruker ulike tallformat og hvordan du zoomer og forstørrer i regneark. Jeg starter med å zoome inn, rett og slett fordi da ser oss ting litt bedre. Talet og teksten blir større, og ting blir litt lettere. Det er sjeldent noe som er brukt for et helt stort regneark som dette her. Da går du helt opp til høyre på skjermen her oppe, meny i Google, og så går du ned på Zoom der, så kan du klikke det opp her til så stort du vil ha det. Kanskje helt dit opp faktisk. Og så enkelt var det. Da skal vi videre på det med ulike tallformat. Her er et eksempel på en bittelita handleliste. Brød, melk og egg, og prisen på de tingene. Jeg har reknet ut summen her også. Nå står dette her på helt vanlig tallformat. Altså det er bare vanlig decimaltall. Men dette her er nå snakk om pris på ting i kroner. Så da vil jeg si gjerne at det står 29 kroner, for eksempel. Da er det bare å merke den cellen som er aktuell. 29, jeg vil ha 29 kroner. Da ser vi her oppe, formater som valuta står det her. I tillegg, det står ved siden av, altså prosent. Og her borte er flere format, altså vanlig tall på den menyen her. Men hvis jeg klikker på kroner nå, da blir det automatisk 29 kroner. Og det er automatisk et par decimaler der i tillegg. Det gjelder nå det samme her også, for melk og egg, prisen der. Så det går an å merke flere celler på en gang, og så trykker kroner, og får du dette for alle på en gang. Og det var det. Hvis du vil ha litt færre decimaler, så kan du bruke disse to knappene her. Redusere eller øke antall decimaler. Hvis du tar øk, så får du flere. Her i dette tilfellet så blir det bare flere nuller da. Så kan du redusere. Og hvis du reduserer her nå, så vil tallet automatisk bli avrundet samtidig. 17,4 blir avrundet til 17. 29,9 blir avrundet til 30, hvis jeg tar vekk den siste decimalen der. Det er vanlig med kronetall å bruke to decimaler da. Sånn. Så er det et annet eksempel her, der vi skal bruke prosentformat. Et eksempel, der er det en genser med 20% rabatt, og førpris 500 kroner. Og rabatten her skal jeg skrive inn 20%. Da går det an å bare skrive 20% sånn, fra tastaturet. Da blir det oppfattet som 20%, for det regnearket vet hva prosent er for noe. Men det tallet som står her nå, 20% i talverdi, så er jo det 20 hundredele, altså 0,2. Så hvis jeg tar den her nå, og den står allerede i prosentformat, som vi ser her. Jeg trenger ikke de ekstra decimalene. Hvis jeg endrer det til vanlig tallformat, så står det 0,2, eller 0,20. Så kan jeg endre det tilbake til 20%. Så prosent er noen av de få, i tillegg til kroner faktisk, som regnearket kjenner igjen. Så du kan skrive prosent. Og da, i tillegg så er det fordelen at regnearket vet hva prosent er for noe, så da er det mye lettere å rekne ut med prosent. Da skal jeg finne bare en ny pris. Det blir førprisen minus rabatten, 400. Og da vil jeg kanskje ha de tallene her i kroner. Måten jeg merker kun noen få celler på her, og ikke alle på en gang, det er å holde inne kontrolltasten på tastaturet. Klikker først i den ene, hold inne kontroll, og så klikker jeg på det andre. Der vil jeg ha kroneformat. Og litt færre decimaler, siden det var rundetall. Sånn. Så her oppe altså, kan du bruke kroneformat, prosentformat,
Og her er flere å velge mellom her da, men det er kroner, prosent og vanlig tall her som er aktuelt for oss på ungdomstrinnet i alle fall, og et stykke videre. Så det var det, forløpig.